Brasilianske sambarytmer åpna festen på Ullevål, men på banen var det faktisk Norge som startet best. Brasilianerne ble overrumplet av høyt norsk press, og det gikk bare 9 minutter før resultatet kom. Frank Strandli runder og passer i elegant tunnel. Petter Rudi avslutter i samme stil 1-0, og pangåpning for Norge etter dette skoleeksemplet av et angrep. Bare 8 minutter senere, nydelig innlegg fra Erik Mykland. Øyvind Leonardsen viser teknikk à la Brasil, og så Tore André Flo. 2-0, et fullsatt Ullevål, tror ikke helt det de ser. Norge la seg lenger ned på banen etter hvert, det skapte sjanser for verdensmesterne. Gianlinja kommer på skuddhold, og det straffer seg. 2-1 etter 20 minutters spill. 33 minutter ut i kampen, og den norske sambafesten bare fortsetter. Alf Inge Haaland vinner på høyresida. Tore André Flo skårer sitt 6. landslagsmål, sitt 2. for dagen. Eventyret på Ullevål fortsetter. Det står 3-1 til Norge etter denne nydelige skåringen. Brasil bidro ikke med mye i dag, men 21 minutter etter sidebytte viser Romario noe av sin verdensklasse. Rykker forbi Henning Berg, får kontroll og løfter over Thomas Gill i det norske målet. Men en halvtime ut i omgangen, banens beste Tore André Flo serverer til Egil Østenstad. Drill og juble for 4-2, og de historiske siffrene blir stående. Norge vinner suverent etter en fantastisk fotballoppvisning. Veldig fornøyd, og flere av spillere har spilt opp mot sitt aller beste, og kollektivt så var vi langt, langt bedre enn Brasil. Ja.